Ja, du tror ikke du med hagla sitter bedre oppe her enn det jeg gjør? Det tror jeg er mulig. Det er ganske godt oppe her, altså. Prøver jeg? Ja. Det beveger seg nå. Vi. Gå bare ikke opp. Gå. Sånn, ja. Nå. Hørte jeg noe. Ja, det er noen her. Tenk på at det ikke er en zombie. Hysj. Og så sier han, der. Nei, jeg er død. Nei, jeg var grann. Ah, ok. Ångranat. Er alle død? Nei, jeg lever. Åh, fett! Overlev!